Hei, og velkommen til PCS Open 2019, den fjerde I rekken. Vi skal følge et feature card, en bukett av flotte discgolfere, to amerikanere og to nordmenn. Jeg heter Leiv, og du heter? Sigrid, hei. Vi starter på hull 1. Hull 1 125 meter, OB overalt, og en, I tillegg en mando. Det et av mange signaturhull på den banen her. God utsikt, vakker natur. Absolutt, men også veldig værutsatt. Det først lite vindkast, så det hullet her meget mye mer utfordrende. Det to vanligste kastene en turnover midrange eller en distance driver forehand. Her kjører vi at kongen Joran Lufall kjører turnoveren. Ligger nok god der. Ja, han vanskelig å lese ut av ansiktsuttrykket til Joran, men han bør nå være fornøyd. Så det Eagle McMahon kjører forehand da. Har jo en børs av en forehand, så det skal ikke være noe problem her. Går kanskje litt høyt. Det som du sier, værutsatt. Vinden kommer nok ganske rett imot. Kan det stemme? Det kan se ut som at den kommer fra ryggen på flaggene. Rett fra? Rett bakfra. Og så... Så ikke helt utfordrende av det Avery kastet. Avery Jenkins, som I sin tid oppfant forehand, har jeg hørt rykter om. Han har vært på samtlige PCS Open også. Og til slutt så har vi Lykke Sandvik, som også kjører en trygg forehand ned på fairway. Avery var litt kort der. Hull 1 på Øverås, jeg husker da jeg selv bare hadde sett det på film, så tenkte jeg at det her easy peasy. Men den første runden så var det kun 4 birdier på hele runden, så det sier litt om vanskelighetsnivået på banen. I hvert fall I det her været. Ja. Det var ganske grisatt vær, vi var jo begge og spilt selv. Det var ganske grisatt vær, det kan jeg skrive ned på. Flott innspill av Lykke der. Har vi en liten putt på Eagle. Legg seg opp. Her det jo bak kurven, så det jo nedoverbakke. Akebakke. Akebakke, ja. Det fort gjort å rulle jobbe der. Leispytt der. Ble litt lite, kanskje? Ja, men det, vi puttet I motvin nå. Så da det fort gjort å bli litt passiv og tenke at disken, vinen skal på en måte gjøre jobben da. Da det vel bare å rydde opp. Siste puttene fra, hvor langt dette her? Vakker utsikt og Joran. 3,5 meter. Midt I falkongen. Han har fått seg nye strømper, Joran, for anledningen. Og fornøyd med det. Ja, kanskje han blir sponset til 2020. Hvem vet? Hvem vet? Lykke Sandvik spiller for Discmania. Mm. Sammen med Avery. Og Øgla. Og Eagle. Og tyskeren. Så da det jo ja, det et sterkt Discmania. Ja, Innova og Discmania vil bli just kort, kan man si da. Ja. Hull 2, et flott hull, 104 meter. Egentlig ikke noe hokus pokus, men de har tightet opp OB-en bak, så den ganske nærme, og så har du ja, OB på høyre siden der, da, som gjør han fin nå. Han leker I hvert fall litt med, han kan... Leker litt mye med, så har han ned OB. Han OB. Kan du også nevne at det var masse flotte spotter I år? Ja, det var jo... All honnør til dem for det. Utrolig, utrolig imponerende å stå der I all slags vær og vind. Hull 2 deler fairway med hull 1. Noe som kan være litt interessant og spennende. Men jeg synes det gikk veldig greit. Ja, det var ikke noe problem. Man hadde greie kjøreregler på det der. Ja. Eagle la seg opp den greie birdieputt der. Hvor langt unna kurven vil du si at den lille bekken lei? En meter. Ja, da var det en ganske greie drøy å ha. Ja, litt kort. Han skulle flippe opp nå. Avery, men den flippet ikke helt opp.
Samme med Lykke, ser det vinden som sikkert lurer dem litt. Du sa det var medvind på hull 1. Det var medvind på hull 1, så man tenker at det skal være litt motstand på hull 2, men det var vinden på øvre, og så jeg liksom ikke inn i et, hva skal man si, konsekvent. Nei, jeg tenker at... Det sånn nordavind fra alle kanter. Nede i bakken der så ligger det nok litt mer beskyttet for vind enn helt opp på toppen der, ja. Ja. Lykke må vurdere om det hennes tur. Putter seg frem. Det en lur måte å gjøre det på. Der kan gå i en gang iblant, og så ligger den trygt og godt rundt kurv. Gjør han går for noe. Gir et rønn, prøver å redde par. Det er morsomt å se på når det blir... Når det, blir det er ikke passiv spilling dette her. Nei, nei, nei. Gjør han ikke kjent for å være passiv eller da. Han er passiv og greit. Dette er Igil første bør din. Ja, ja, ja. Da er vi i gang. Heller ikke noe mye birdies på runde 1 på hullet her, kun 5. Ja, det er jo litt spennende. Det er også 27 båger. Og da tenker jeg at hullet er jo... Men igjen, det var veldig skiftende vær, så det... Veldig skiftende vær, og hvis du prøver litt, og så blir du tatt av vinden, så er det, kommer du aldri tilbake igjen. Jeg velger å gjette at en del av de vågene er en over på høyre siden. Mm. Det flipper jo alle at man blir for passiv og legger for mye høys, og så er oben på venstre siden også. Ja. Da er det å gå litt ned skråningen til hull nummer 3. Som er det letteste hullet på runde 1. Ja, det er det. Og det er 89 meter. Det skrår litt nedover både til siden og fremover. Det er både backhand-rute, forehand-rute og i rute, skal vi si, altså highs-rute og forehand-rute, men også rute rett på. Så det kan løses på mange måter. Her også er det OB ganske langt bak kurv, og på nedsida... Åkeren. Ja, åkeren. Men du kan jo skippe å rulle godt hvis du ikke treffer riktig. Nei, Igel kaster jo det smarteste kastet, da, som er på en måte hvor du da treffer bakken, og som regel du ruller litt når du treffer bakken... Den veien. Nei, når underlaget skrår sånn som det her, så er det vel forehand som er å foretrekke hvis man har lengden. Mm. Ellers så går det an å spille på skippen, og den, altså det skippet godt hvis du fikk mye fart på diskene. Så hvis du går heiseruta, så er det... Vil ikke prøve å flekse her. Den er skummel. Autobahn står det. Ja, det betyr OB det. Det betyr OB til folk. Det er nok også, Lykke er ganske stødig forhåndspill. Jeg regner med at hun egentlig har det her ganske klart. Det er nok vinden som du sier river og hviler og er vanskelig å beregne. Joran tar backhand-ruta. Han tar heis-ruta rett frem. Ja, men han, tanken er nok å gå breit nok. Også. Dette med kurve, ja. Fint innspill og Lykke. Tap in bogey. Lyser ikke akkurat dritfornøyd av gangen, men det er mye golf igjen. Ja. Vart litt langt inn fra Lufall her. Her på Avery så ser man hvor mye det skrår rundt kurven. Å gå for den her er veldig spennende. Mm. Og veldig bra putt. Men av en tidligere verdensmester, ja. Så forventer vi at den spiller sånn. Eller i hvert fall at den prøver. Det er litt annerledes med oss som ikke har kommet så langt enda. Ja. Vite sine egne begrensninger. Vi forventer også at Igel skal sette den her. Det er innenfor 8 meter. 8,5 meter, kanskje? Det er barnemat for disse gutta. Det er amerikanere, da. Da går han jo på minus 2 til 3 hull. Det er en grei start, det. Hvertfall i det været her, også. Ja. Det tror jeg altså. Skal ikke være det form om været. Vi har etablert at det er litt dårlig vær. Ja, men det er litt dronebildene på banepresentasjonen. Det gir jo litt optimisme. Ja. Men det var utrolig fin bane. Jeg har hatt lyst til å spille PCS i mange år, og endelig så fikk jeg det. Jeg hadde høye forventninger, men de leverte, og vel så det. Nei, men veldig flinke guttene, flott anlegg, og nytt av året var jo den fantastiske tipendulen, eller
terrassen da. Ja, terrassepadden til hull 1. Så for hvert år så er det noe nytt, og alt oppgradering når du kommer dit, det er ganske kult. En iherdig og lidenskapig gjeng som står både bak både bane og arrangement. Ja, og det er helt tydelig at det blir jobbet mye og hardt på det området der. Mm. Hull nummer 4. Hull nummer 4, det er en liten moderasjon, skulle du si, modifikasjon fra i fjor. Da var hullet, da stod kurva cirka på venstre siden her. Men da man flyttet den, for man kuttet til hullet som går her, så den er blitt cirka 25 meter, 30 meter lenger. Så det er litt vanskeligere hull. Her er det vel også noe mandor? Det er mandor på høyre siden som gjør at du blir tvunget til å kaste lavt rett frem, flippe opp en fairway driver eller noe sånt. Ja, det er litt vanskelig å se hva de her guttene kaster. Men... Midrange fra Avery. Det er mange som gjør akkurat den Avery gjør der. Det blir litt sånn, du er veldig redd for hoven på høyre siden, så du... Blir rett og slett litt passiv. Ja. Det går kanskje an å skippe litt, ja. Da hadde du ikke Lykke akkurat med seg Lykken. Men å skippe litt fremover her også. Ja. Det er jo litt lavt, det er jo en del lister og greiner og trær. Hvis den der er litt høy, men det var... Nei da, det kom igjennom. Det er nydelig. Kjempekast, i hvert fall. Det har vært det før. Det har vært det før. Det gikk jo rykter om i fjor at Lufall designet banen ute fra egne kast. Ja. Det er imponerende det, hvis han kaster 100 meter rett frem, så... Oi. Oi! Den var lei. Her er det Ober, ser Ober-linjene går på siden. Mm. Den skyter jo ut til 90 grader venstre, så jeg vet ikke om Lykke gikk ut. Jeg tror kanskje hun holdt seg innenfor. Fint i spillet av Avery der. Ikke noe digitarer der. Det sloper litt nedover bak kurva, og så er den også litt for høyd, så hvis du går for noe bombe, så... Kan det bli en ganske heftig returputt. Ja. Les klok av skade. Klok av skade. Litt for ivrig. Ja. Det er lett å tenke på sånne her hull at det er bare rett frem 100 meter. Ja, ja. Men da blir man også lurt da. Lufall går for den han. Ja. Men det var, ja, jeg vet ikke hva sånn putter det vanlig, det vet kanskje du. Ja, litt vel mye heis på den der utifra hvordan jeg kjenner den. Mhm. Sulten på, han har vel ikke hatt birdie inn da på runden, så han er vel hipp på å få sin første for runden. Ja. Eagle rydder opp for en par. Det kan vi vel tenke at Lufall også gjør. Det er litt sånn bælete å dra frem dette været igjen. Ja. men man tørker og jakker av og jakker på. Ja, for det var litt skiftende vær, ja. Altså ikke bare i forstand at det var... Regn og ikke regn, men det var sånn fin vær da, til tidligere, og da skal det liksom... Øverås ligger jo i Midt-Norge, og i Midt-Norge er det... Alle årstider, gjerne på en time. Oi, var fin nok putt, litt høy. Hun var nok ut i Obøya, ja, derfor fikk en dobbeltbogey. Avery med sekken på. Disse amerikanerne. Ja, ja, men det gikk fint. Flamboyant. Det gikk fint. Hull 5. Her var det også et, ja, jeg vil kalle det signaturhull, det er bare det her, det neste hullet er kanskje ikke mer signaturhull, men det er et hull du har veldig lyst til å få til. Det er en litt sånn trang gap, det er ikke Mando, i hvert fall ikke på den gapen her. 90 meter, så det er ikke så veldig langt, men du må over den lille dammen der også. Jeg synes det sier 90 meter. Ja, det sier 90 meter. Men det er utrolig tilfredsstillende kast, og når det først klaffer her, skal vi si. Det vet jeg ingenting om, men jeg vet... Fryktelig fint ut. Litt, nei da. Veldig bra. Det er akkurat 90 meter, det. Mm. Litt mye til venstre. Ja. Det er også en OB-linje på baksiden av kurven her. Ja, sånn er på høyre siden, OB her også. Det er... Ja. Og da er det jo... Det er et hull som det går an å redde par på. Det ser veldig bra ut ifra det aderøy. Om du ikke ser på dette her. De får det til å se veldig lett ut. Mm. Det er ikke så lett. Nei, den tøller litt mye. Den går over vannet her, da. Der er det vanndammen der, er jo hodet. Oi, oi. Det... Kjempedrag, hva han gjør han. Du må høyt, og det er ganske trangt imellom åpningen i trærne der. Ser veldig bra ut. Skipp opp mot... Nei, da.
Der fant Lykke den dammen der. Det var ikke mange centimeter man gjør. Nei, det var ikke det. Du blir hardt straffet der. Du blir hardt straffet der, ja. Og her det jo rett dropp da, hvis den går OB. Og da jo plutselig OB-linja på baksida litt I spill, for nå det ganske bratt opp her. Ja, vi finner ikke noe tull. Legger seg I kurven. Skal vi se om det blir en birdie på den I ørene. Der ja, kommer den. Har vi ikke feiring her? Daddy cool slick breeze. Skulle bare mangle, sier Joran I hvert fall. Så blir det nok en birdie på Eagle da. Ikke noe problem. Og så den trappa på neste tid jo ganske nybygd, den ikke det? Du som lommekjent på Øyvås. Ja, det var jo... selv utgangsfeltet var jo ved, det, bakkenivå her før. Mm. Så skulle han bygge opp det litt for å gjøre det litt mer spennstig, og så endte opp med å bygge et lite uthus da. Ja. og det ser jo helt magisk ut, så ja, nok et signaturhull. Her har de også endret litt. I år så var hele porten Mando. En såkalt trippelmando. De har switchet litt mellom dobbelmando, ikke noe mando og trippelmando, men I år så trippelmando tilbake, og det gjør det antageligvis ikke vært så trang før som det nå. Nei. Eller føles I hvert fall det når du har din opphøyde utgangsfelt I tillegg, da. Jeg synes det egentlig bare å komme seg gjennom. Det en måte å løse det på. Ja, men her så du at vinden tok, og... Disken hakker I den flyr, og det, da det fordi at vinden kommer litt I tak. Den bør flippe. Det gjør den ikke. Da misser jeg Mando. Da ser du også droppzonen midt I matta som ligger midt under Mando-porten. Droppzonen litt sånn at du har litt lyst til å gå for den. Mm. Men der, her også det jo igjen OB bak. Ja. Joran spiller på skippen. Legger seg her. Glappen din. Rett I mandoen, det jo helt grei. Grei miss I så fall. Ja. Så jo. Hvis det bare hukker opp nå, så blir det veldig fin. Jeg tenker at disse spillerne her skal få til det kastet, og det gjør det helt sikkert stort sett. men det vanskelig å beregne når det blir, I hvert fall når det så høyt opp og ja. Langt ned. men det vanskelig, altså det blåser på en helt annen måte der oppe enn det gjør nede I skogen. Det det som mye av det som kult med banen her, I tillegg til at man har på en måte designet, de har ikke på en måte satt opp en kurve og en utgangsfelt, de har på en måte gravmaskin og bygd fairway ja. Og trærne plassert deretter. Men at det så mye elevasjon da, eller undulering som de sier I Steinkjær. Ja. Det synes jeg kult da med banen, at det mye opp- og nedkast og... Det påvirker jo spillet enormt mye. Det vet jo vi som vant til å ikke spille så mye opp og ned. Ja. Det. Eagle bare legger seg opp, ikke noe tull. Tapping bogey på verdensmesteren. Oh, wow, burned it. Yep. Spinning so fast. Men her det jo bare å ta sin straff og gå videre. Mm. Kun 5 birdies på det hullet her, og snittet på 3,5 over par. Ja. Ja. Da det hull 7, nok et signaturhull. Par 4, 205 meter. Her et skikkelig golfhull. Her burde du ligge litt ned I fairwind på venstre sida for å ha muligheten for birdie. Da enten for å gå over alle trærne her, eller hvis du kommer langt nok og går gjennom da... den gaten her. Veldig fin. Hey Eagle, need a beer? Green. I know we're only 1/3 through the round, but in Norway, they like to take care of the people. It's good hospitality. Got beers in the ground. They're always cold, you know that. Cheers. En liten skjult hemmelighet der altså som Avery og Eagle fant. Det greit hvis runden går litt trått. Right.
Først ut er Eagle. Her er det plasseringskast, men det jo, altså, du skal jo ha en bra drive for å hive deg ned til sweet spot. Det skal du, I tillegg. Men som jeg sa, det ikke så viktig nødvendig som du... At du hiver så hinses langt, det mer et sånt plasseringskast for innspillet, da. Mm. For du har ikke lyst til å ligge for nært skogen på høyre siden, for da sliter du med å komme deg ned til kunden, da. Og nå har det virkelig dratt seg til med vær og vind her. Så ser det riv og slit I både trær og spillere. Ja. Og diskene. Og diskene, ikke minst. Her det, vet du hvor langt det ned til, til åpningen inn til kurv? Nei. Der. Ja, det gikk greit, sa du. Ja. Og når det blir sånn her vær, så blir det bløt på fingrene, og det nøtter nesten til det å tørke, det blir bløt på fingrene. Det blir bløt på fingrene, så blir det glipptak. Hall I kroppen, og ja, det vil bare bort. Men da gjelder det å holde hodet med, og Lykke gjør et veldig bra underkast her da. Ja. Det blir fint da. Da får jeg ikke rive med. Da ser du en spotter som står der, kanskje. En spotter. Det lurt. Det visste jeg litt her. Det så ikke som Joran var veldig fornøyd. Vi setter hodet. Avery smart og legger seg opp. Du går ikke for noe birdie her. Nei, og lavt. Fantastisk. Jeg slipper å bli så påvirket av alt det som skjer I lufta. Så ut som Joran faktisk gikk ut. Der det veldig kjipt å gå ut, for du har noe å jobbe med. Du må legge opp. Ja, og det gjør han. Ja, sånn som du låst opp litt kort. Ja, det han som kjent vet nok det. Jeg ble lurt. Jeg trodde at det var liksom det flotteste stedet å ligge. Fint plass av Lykke der. Og en grei pitch up til kul. Og så... Ligger da, bitte litt kort. Men skal det liksom ikke være noen problem derifra? Nei, det skal ikke det. Det en liten obedom. Et tre som selvfølgelig står midt I veien der. Det kan ikke være helt åpent. Oi. Men det gikk greit. Oi, ja, det gikk bra. Og da blir vel den obedommen litt I spill da. Mm. Men fra det her, avstanden her, og inn... Ok, det gikk litt lengre. Jeg tror det så kortere ut. Fra, Han må også legge en nice. Og her ser du, han har et eget banner på PCS Avery Jenkins. Det veldig tydelig. Ja, han jo blitt en, hva man kaller det, en Norges venn. Eller en Øveråsvenn. Øveråsvenn, ja. Så han, som sagt, han har vært her hvert år siden oppstarten, og tar med seg alltid en nye venner I år. Han jo med seg både Eagle og Terry Miller, the disc golf guy. Ja. Som for øvrig har filmet det her også. Ja, det har han jo. Så han... Jeg håper virkelig han kommer tilbake neste år. Trivelig fyr. Lykke også bare Oi. Putter deg frem, skal jeg si. Men det så nesten Gjør det drønn der. Sånn som vi gikk I. Der slenger han bare rett oppi. Ser ikke ut som han bruker en kalori. Det gjør nok, men... gjør han vet han gjør. Det kan hjelpe meg, ja. Welcome Avery Jenkins, the champion. Det var et fint bilde det der. Kanskje det han la seg akkurat der? Ja. Da det også best å sette den putten. Avery Jenkins veldig god til å putte. Spiller god golf her og tar paren sin I dårlige omstendigheter, skulle du si. I hvert fall litt utfordrende vær. Forhold. Par putten til Eagle nå. Det gjelder å ta seg god tid og kjenne litt på, omgivelsene. Mm. Og sklei den ut, ble litt for forsiktig kanskje. Bra putta Lykke der. Ja, veldig fint. Lykke kan jo putte, hun putter jo fryktelig mye puttetrening, legger mange timer der.
Ja, det har jeg sett på Instagramen. Det bra det. Det veldig bra. Til inspirasjon. Nei, husk på Lykke, det helt ny. Nå på hull 8. Dette par 4 hull. Ja, stemmer. Mm, 130 meter. Mm, veldig kort par 4 hull sånn, men det en ganske trang fairway, eller trange fairways. Ja, hull 8 nest lettest på hele banen, og det nok for at par satt til 4. Ja. Da man snakker om å forlenge det eller forkorte, så gjør de til en par 3 eller forlenge det til en par 4 da. Ja. Det vel sånn egentlig en 3,5 hvis man skulle vært. Sånn kalt tweener hull, som man sier på norsk og engelsk. Ja, hva betyr det, Leiv? Det altså ofte at man det lett å bølge da. Ja. Kanskje litt for lett, men det for vanskelig å gjøre dem til en par 3. Så, ja. Så du, Avery Jenkins tok en forehand og sikta på spotteren. Da har han da er det en åpning rett frem mot kurv. Ja, da har du åpning på venstre side her, og så har du Simon-ruta, som vi har kalt det, eller Eagle-ruta da, kommer bare å heise 130 meter inn til kurga. Så ikke at den landet. Landet sikkert. Den skulle ha ganske nært opp med kurva. Eller så har du rett frem som er litt sånn der crazy man-ruta. Ja, eller... Der, ja. Det kan jo friste å gå i den... høyre luka der, men ja, den er ganske den er seig og vanskelig, selv om den er kortere. Og da gjør han kriteriet å bestemme seg, går i mellom. Ja, og det er mer luft enn trær, sier Lars Zombie. Ja. Så da så var Lykke datene ganske tidlig. Fin foran der. Ja. Har en jumpet for birdie fortsatt. 12 meter kanskje. Du ser så her. Gjøran Lufall foran, det er ikke ofte man ser. Det er ganske mye luft der. Men du kan også være veldig uheldig. Det blir akkurat innenfor cirkelen på Gjøran der. Litt som bingo-lotto. Her ser dere jo, han skippet jo litt grann inn. Det er et sweet spot da. Ja, ja. Det er en sånn teknik. Drømmespot, tror jeg. Ja. Og legge den oppå der, ja. Greit, skuring. Ja, den lille øya der er ikke så stor. Jeg tror litt mer 12 meter. Ja, litt mer 12 meter. Men prøver vel all. Ja, hun gjør det, så det kult å se. Jeg skulle si det i sted at Lykke, hun trener mye. Og det ser du på hvordan hun spiller. Hun har spilt mye bra i år. Lite hopp å gjøre den her. Gjør at han lever seg inn i spillet sitt. Jeg vil ha den birdien. Ja. Si litt om hvor nærme Eagle er hvis Gjøran putter igjen nå. Ja, da... Ja. Og da er det høy sannsynlighet for at Eagle får sin første Eagle. Da er det oss. Artig. Gjøran gjør ikke det. Han får en par. Men, her vil man gjerne ha børn. Ja, altså det vil jo det, ikke ja. Sant? Det er det som er med det hullet, at det, man... Det er det hullet med nest flest børnis ban på runde 1. Ja, der er det 12 børner og 1 egel. Så det kan vi... Spoiler alert. Mhm. Ai, ai, ai. Nå begynner det å bli vanskelig for Lykke, men... Nå bare holde koken. Igjen så er det... Venter vi på Eagle? Ja. Oi. Han har parkert det. Kan jeg godt skjønne at den heiser rundt. Ja, 130 meter heis. Litt oppover bakke. Ja. Så jeg skal Lykke ridde opp. Hull 9. 108 meter. Det hullet her har vært et gjørmehull de siste årene. Og endelig så har det grodd opp. Det har blitt et kjempeflott hull. Det er to ruter man tar. Enten så går man over trærne, eller så går man gjennom luka rett frem lavt, og så får en skippen opp til venstre mot kurv da. Litt skummelt å ta den over trærne i det her. Ja, nå går han på en måte sånn mellomting, men han treffer veldig bra. Og, her er det jo selvfølgelig ja, også noen OB-linjer, så hvis du begynner å gå for høyt, så er det... Det er vel per def et øyhull. Ja, det er det. For du er ikke god før du er på en måte over åkeren. Avery litt kort, men han ligger... Har jeg en putt?
Joran Lufall. Jeg er ganske sikker på å gå for luka. Jeg er rett på. Jeg er rett på. Ja. Jeg sitter på spotteren der. Det er jo det som er... I det været her, så er det faktisk... Ja. Her er det flere luker, da. Glipp litt tidlig der, tror jeg. Håper at den, ja da, ja. Tror jeg at jeg var heldig der. Vi skipper ikke OB. Der er det mulig å spille seg inn fra, så lenge du kommer deg inn i øya. Mm. Så er det stort sett mulig. Se om Lykke gjør. Hun vil over. Gikk litt brett der, sånn som nesten at det var en liten grip-lock. Det er jo også litt typisk når det er vått og regn. Man tørker og tørker og holder og holder, og så sitter diskene nesten litt fast. Droppzone. Da fikk vi se droppzonen nå. Lykke legger den opp mot... Ja, fin del. Ja. Det så litt høy ut av hånda, men hun hadde fullstendig kontroll. Det synes jeg ofte, når folk kaster høye heis på YouTube, på YouTube, men når du ser det på TV, på så ser det sånn at de hiver fryktelig feil, ja. Og så gjør ikke de det. Nei, de lander jo der en skall, så man må jo tro at det er... Sånn optisk illusion eller noe sånt. Ja, Avery hadde en putt, han er vanskelig å si på film hvor langt det er, men jeg er såpass at den går for den. Også, igjen... Er det jo selvfølgelig OB bak, sånn som alle huller på øvre oss. Ja, mye OB. Men det gjør at man må tenke seg ordentlig om, og det er ikke de OB'ene som er her. De er rettferdige, og de er ikke for streng eller sånne ting. Nei. De er kjempefine. Det er ikke noe tullete greier, det er bare for at man skal... Og så for å skille fairwayen, selvfølgelig, for du har jo hull 7, det går jo rett bak her. Ja, ikke sant? Fint rønn av eagle der. Litt kort. Lykke er på en, 8 meter, kanskje. Så 9. Ringen 9 meter skipper opp på kurven. Hun prøver da. Altså, hun går høyt og over. Og det er viljen er der. Og etter Macbeth som sier at han aldri skal bom lavt. Det er en god... Følg Macbeth, folkens. På putting. Lett heis der, han gjør han. Lett heis. For par. Med hull 9 så er det, det er 34 par på første runden. Snittet 0,2 over par. Nei. Nei. 0,6. Stemmer. Sånn midt på treet, vanskelighetsgrad. Og det har nok også, vi må bare trekke en vei. Vi ser hvor fort det snur bare på den filmen her. Ja. Kan jo røpe at det var... Snakk om man skulle kjøre en eller to runder. Ja. På grunn av været. Da var det var første nye. Det var front nine. Vi er straks tilbake med back nine. Bare følg med på YouTube-kanalen til Terry. Ok. Hei ho. Hei ho.